Utgangspunktet er tippoldefaren min, Jakob Valnum. Han var sogneprest i Leikanger i Sogn. Og han fikk et misjonskall fra Gud om å starte misjon for omstreiferfolk, eller taterne i Norge. Mennesker i nød. Men så er det en historie som blir mørkere og mørkere, særlig da utover 20- og 30-tallet. Hvordan har det vært å være her i Hardanger da? Det har jo vært rundt omkring i alle kommunene. Her står jeg med Hardanger-eple. Ja. Det er jo en fryd og en fest. Vi har jo hatt fantastisk vær. Ja. På mange måter så klær denne forestillingen bedre å være i disse ungdomshusene enn i teaterrommet. For det er sånne hus som er fulle av sjel. Og veldig ofte veldig god akustikk. Nei, det har vært en fest og en fryd. Så. Hvor mange dager er det i naturen her borte nå? Ja, nå skal vi til Strandebarm i morgen og Jondalen. Og så skal vi kjøre hjemover. Så du kommer hjem til bursdagen din? Ja. Visste du det? Ja, står på scenen på bursdagen min. Sorg og klær Elektra skal opp igjen. Ok. Så den spiller jeg. Men du må ha lykke til. Jo, takk. Du må gratulere med dagen som kommer. Jo, takk. Skal ha tamme masse epler. Ja, gjør det.